Her er et kart over Norge. Landet vårt er fullt av geologiske ressurser. Jobben vår er å kartlegge alt dette. Vi lager altså geologiske kart for hele landet, som gjør at utbyggerne kan finne ut hvor det er trygt å bygge, og hvor man kan lete etter råstoffer til ting vi trenger i hverdagen. Og for å få til dette trenger vi et sterkt lag med kompetente folk. Og det er derfor vi vil høre fra deg. NGU er en kompetansebedrift med 200 ansatte fra 30 land. Her finnes det selvsagt mange geologer og forskere, men laget vårt består også av økonomer, IT-utviklere, geomatikere, kommunikasjonsrådgivere, HR-medarbeidere, lab-ingeniører og mye mer. Vi holder til i vakre omgivelser i Trondheim. Motivasjonen vår er å utvikle Norge, gjøre det til et trygt sted å bo, og å få mest mulig ut av ressursene våre på en bærekraftig måte. Felles for alle er at vi har et sterkt ønske om å gjøre en best mulig jobb. Vi utvikler ikke bare Norge, men også oss selv. Vi prøver alltid å bli bedre på det vi driver med. Vi blir utfordret og lærer masse av hverandre. Vi finner på masse sosialt og kan til og med trene i arbeidstida. Har du også lyst til å gjøre Norge til et tryggere og mer bærekraftig samfunn?